finns det migrän och öron med bacon. Mamma heter Mulan. Sommeren 2022 la vi ut på vår første lengre tur med overnatting. Planen var å besøke venner som bor i Hagfors, som ligger nord i Värmland. Tanken var å kjøre Vänern rundt, fra Grästorp opp til Torsby, der vi hadde booket en natt på hotell, og dagen etter fortsette til Hagfors og Gård Bjørke. Vel fremme i Torsby bodde vi på Hotell Bjørnidet, et lite og charmerende hotell med parkeringsplass i bakgården. Vi var tydeligvis ikke de eneste som kjørte motorsykkel hit, og det kjentes trygt å parkere i bakgården. Dessuten hadde romdøkkeren en, ja, la oss kalle det litt morsomt utseende. Dagen etter kjørte vi ut av Torsby og mot vår Bjørke. Ikke så spennende vær kanskje, men det var kjempefint vær, og varmt var det også. Og ganske idyllisk, mer skog enn vi er vant til. Våre tysk-sveisiske venner på Gård Bjørke kjøpte gården og flyttet dit i 2019. De hadde en drøm om å eie og drive en selvforsynt gård, men å kjøpe en gård i Schweiz var alt for dyrt, derfor tok de sjansen på en gård i Sverige i stedet. På gården finnes det sauer, en rase som heter gutefår. Det er den eldste svenske sauerasen, og Mikael forteller at vikingene hadde lignende sauer, og de lagde, utenom klær, da, også seil av ulen. Men du får presentere dem, da. Da har vi bare smått det der. Det er moka. Moka, mm. Sauene har oppfinnsomme navn som er gjerne knyttet til mat. Brokkoli, børek, basilikum, balsamico, brioche, baguette, balalaika og bacon er bare noen av dem. Det er artig å ha i stamtavla. Den finnes det mye grøn og øron med bacon. Mamma heter Mulan. Det er fullt mulig å ta med seg familien hit og komme på et lite gårdsbesøk. Da inngår det også svensk fika. Da får du kose med sauene og virkelig oppleve dem på nært hold. Hvis du har mer informasjon om det, så legger jeg en lenke i beskrivelsen under. Jeg hadde ingenting. Ingenting hadde jeg. Vi fikk følge med når sauene skulle ut på beite. På gården finnes det også høns, to hunder og en katt. Men dette var sånn veldig bra skydd for rovfogler og sånt. Ja. Gård Bjørke har også en gårdsbutikk som er oppe hele døgnet. Her selges det bær, sopp, ullprodukter, som for eksempel saueskinn såklart, og ullsåler, kjøtt, syltetøy og egg, pluss en masse fine greier som de selger for andre gårder. Vel verdt et besøk. Såpe. Mykje fint. Er det elger? Ja. Søt da. Også en ny i lørdag som du sa det var det slutt, altså. Ja. Strøm. Og det funker fint at folk betaler sånn og allting. Ja, så bra. Altså, jeg tror det er en indebetalende. Jeg tror ikke svifonger det. Hei da, Bjørnidet. Etter besøket dro vi hjemover igjen, nå på den andre siden av Vänern, for liksom har kjørt Vänern rundt. Hei da, Torsby! Ja, det var trevlig å treffes.
Vi hadde avtatt å treffe venner i Trollhetta på kvelden, og det gjorde at vi måtte kjøre kjedelige motorveier og ikke koselige svingeveier for å nå fram i tide. Det var en lærdom som vi tar med oss til neste langtur. Beregn god tid og ikke ha tidsfrister som gjør at man ikke kan ta en avstikker når man føler for det. Har du noe tørkepapir alls? Nei, det er en lærdom at det må jeg ha med oss, for nå har jeg flere insekter som har gjort harakiri mot visiret mitt, så nå ser jeg snart ingenting. Jeg håper du likte denne videoen, og hvis du gjorde det, så får du gjerne gi meg en stor tommel opp. Og glem ikke å trykke på subscribe, så ses vi i neste video.